dag skal jeg fortelle deg om hjertesymptomen du ikke bør overse, men først må jeg en tur til jobben. Nummer 1, brystsmerter. Brystsmerter kan være så mangt. Det kan være stikkende smerter, kjærende smerter, du kan ha vondt i et punkt, eller du kan ha vondt over hele brystet. Smertene kan avhenge av pusten. Men det som typisk for smerte ved hjerteinfarkt, at smertene føles som en tung stein som sitter over hele brystet, og smertene stråler opp i halsen og kjeven, ut i skuldrene, ut i armene, og det kan også være svett og klam og uvel samtidig. Hvis disse smertene varer mer enn noen minutter, så skal du ringe 113 eller oppsøke legevakten raskt. Nummer 2. Hjertebank. Har du noen gang opplevd at hjertet plutselig hopper et par slag eller tar en liten pause? Det tegn på ekstra slag og stort sett ikke farlig. Hvis du plutselig får en rask hjerterytme som varer over flere minutter, og du samtidig blir andpusten og svimmel og dårlig, da kan det være tegn på en hjerterytmeforstyrrelse. Da det viktig at du kommer til legen og får tatt et EKG, slik at man kan analysere hva slags hjerterytmeforstyrrelse det snakk om. Symptom nummer 3 tungpustethet. Det skal du alltid ta på alvor, og tungpustethet, det må regnes som alvorlig sykdom inntil det motsatte bevist. Det klart alle blir andpusten av å løpe opp flere etasjer eller spurte i en motbakke, det normalt. Men hvis du blir andpusten av å gå på flatmark eller lett motbakke, eller ikke klarer å gå opp mer enn 1-2 etasjer fordi pusten stopper deg, det kan være et tegn på hjertesykdom. Da må du oppsøke legen din for å bli ordentlig utredet. Og husk, snakk med legen din når du bekymret for symptomene dine. Ikke overse plagene dine, og ikke se på dem som noe banalt. Det viktig at du forteller legen din hvordan du har det, slik at legen kan settes på det rette sporet og gi deg korrekt diagnose og korrekt behandling.